Opplever du som ansatt at du har reell ytringsfrihet og står fritt til å offentlig si hva du mener? Ja, det vil jeg absolutt si. Jeg sier ganske mye, så jeg har prøvd den ut også. Og jeg har ikke opplevd noen uheldige episoder på noen måte som jeg føler hindrer min ytringsfrihet. Det er ganske høy ytringsfrihet her på høyskolen. Det er jo en offentlig, altså det er en visjon her at man skal delta i offentlig debatt, og det synes jeg at ledelsen er svært klar over. Er det sånn i praksis også? Ja, så her på journalistikkutdanningen så er det det, og på senter på profesjonsstudier så er det det. Jeg har tøyd i grensene av og til, uten at jeg skal gå i detalj her. Ja, og det har blitt tatt på en veldig grei og profesjonell måte.